Genetisk avstamning i sjøen.
Hva bruker du på båndet egentlig, Jan? Jeg har en liten bal. Ja, mye farger på nå. Jeg liker opp på det. Enten så bruker jeg en grå fønn. Har du noe? Jeg tror det blir noe av den. Ja, han driver med kameraet sitt, da. Det han driver med, da. Om han satt på kameraet sitt. Jeg roper også.
Hele gløven.
Thank you.
med bedrefløyte fra 7 til 4. Var det? Ja. Sikkert... Var det? Ja. Sikkert... 150 grunner i grunnen.
Det siste var noe som spiller, ja. Det er meningen at vi skal spille alle 18, da. Ikke bare de første. Nei, det er ikke det. Det er to. Har du dobbelt så mye mer enn man kan leve videre nå til neste runde. Ja. Det er ikke sånn.
Så rolig. Så det er sånn at man har det sånn.
Jeg stoler på deg, jeg bare kjøpt det du vil ha igjen av meg. Jeg laget koronator i 2020. Ja, i Vips. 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 Og hvor fin den da? Yeah.
slitt. Ja, det var det.
Det er jo litt tidlig, men det er litt vanskelig å se.
För det där kan pågå rätt mycket. Botten som det kostar ut att klara det då. 400 kronor. Vi ser 400 kronor. Vi får vara där. Jag har fått en ny receipt. En väg. Thank you.
Thank you.
Nydelig. Så er det ikke hardt nok. Prøvde du altså til morgenen, du så at du kunne løpe deg litt, og nå så du en del der oppe. Minus 6 med 2 vekk.
Selv om du ikke kommer gjennom, og der skal du ikke spille når du ikke kommer gjennom. Men jeg klarer ikke helt å se logikken.
Og så kommer han med. Nei da, jeg klarer meg av det, men jeg er ikke bedre nå, men... Fanker du ikke, da? Ja, det gjorde jeg.
Bra, hvor kjent det ikke. Det var det var det. Takket være en svær låvedør. Det var bra, det var veldig hardt også, da. Yeah.
det der før kjent. Og så er det 37 ganger. Det var det nå. Vi kan løde. Nei, omtrent, men det er lastlig, nei, romligger nå.
så mister jeg den nå.
Ja, Lars. Ja, Lars. Han har trekket det venstre da. Mm. Han slår jo ikke så hardt da. Han har det jeg burde ha gjort. Det blir ikke mye penger og sånt. Nei, det var jo bare utgifter. Sitt sin andre. Nei, kommer. Ha bra, Magne. Ser det bra ut den. Ja. Spik på hit, men. Skal du følge bombe, så jo ikke det dummeste. Nei. Det er jo en artig idé, da. Ja, men var det akkurat ikke. Vi må ta pengene, da. Vi køpte sidevekken på den.
Det er riktig oppsving.
kan det bli første gang. Du hadde nok rett i det.